Jeg heter Olav. Hallo, hallo. Hallo. Ja, jeg heter Olav, ja. Og jeg tror at jeg kan påstå at alle her inne tenker nøyaktig det samme akkurat nå. Uansett seksuell legning, religion eller etnisk bakgrunn, så tror jeg at vi alle kan være enige om en ting. Jeg trenger en hårklubb. Noen som var veldig enige i det. Overgangen fra fancy frisyre til uteliggersveis er for meg ufattelig kort. En dag så ser jeg ut som David Beckham, og neste dag så er det plutselig Per Inge Torkelsen som helser meg god morgen i speilet. Nei, men god morgen, Olav! Det er deg igjen! Det er ikke så likt, kanskje. Grunnen til at jeg ikke har kalt meg til frisøren enda er for at jeg lider av noe som jeg selv har lyst til å kalle frisørofobi. Jeg misliker frisører, egentlig. Jeg misliker sterkt frisører. Gi meg gjerne en tannlege med bår og tang, men spar meg for torturen det er å gå til frisøren. Det første tannlegen gjør når du kommer inn til henne, så stapper ting i kjeften på deg, som jeg er utrolig takknemlig for. Nå slipper vi å kjede hverandre med en samtale. Og egentlig det frisøren også skulle ha gjort. Spurt hvordan du ville ha håret, og så stapper han tennisball i kjeften på deg. Men det gjør de altså ikke. De skal snakke. Og frisører har hele vedet. Tannleger er jo i hvert fall høyere utdannet, og de er litt grann ydmyke når det kommer til sin egen intelligens. Men det er ikke frisører. Frisører kan alt. Og de er i en merkelig maktposisjon, der du liksom ikke har helt lyst til å være uenige med en kar som lett kan klippe av deg øyre. Så jeg har bestemt meg for å egentlig bare si meg enige med frisøren akkurat i det jeg sitter i stolen. Ja, Paradise Hotel er en ganske god metafor for livet. Ja, Erik og Chris er nok det beste som har skjedd Musikk-Norge på lenge. Og ja, sex og singeliv burde fått en Oscar. Det fine med tannleger er at de har så høy sånn selvmordsstatistikk. De gjør ut for en viktig oppgave for samfunnet, og så bare fjerner de seg selv før de tar ut pensjonen. På vitnemålet så burde det egentlig bare stått: "This dentist will self-destruct in 15 years." Men frisørene, de tar ikke selvmord. Hvis du googler tannlege- og selvmordsstatistikk, så får du opp en artikkel som mener at en tur til frisøren kan redde liv. VG, altså. Akkurat det frisørene trenger, en overbevisning om at de gjør en livsviktig oppgave. Er du klar over hvor mange som kan dø hvis jeg ikke går på jobb i morgen? Prisen er stort sett den samme da. 800 kroner for en halvtimes arbeid. Med mindre du sier deg villige til å ta imot pittelitt hårgelé, som skyter verdien av frisyren rett til værs. Og så går du jo selvfølgelig hjem og vasker håret. Og de 500 kronene går rett i dass. Ikke at jeg vasker hår i dass da, det ville vært voldsomt upraktisk. Men det er liksom ikke like slående med 500 kroner rett i dusjen. Og apropos pengene da, i fjor så var det rett for frisørene gikk ut i streik.
De ville da øke minstelønner, som er helt ok. Og i den anledningen så fant Dagbladet ut at de skulle hente inn en ekspert som kunne uttale seg om denne saken. Og da valgte de ikke en jurist eller noen fra fagforeningen. De valgte, tror du eller ei, Tine fra Paradise Hotel. Og Tine møtte opp i bikini, alvorlige som bare en glamourmodell kan være, og sa: hvis det ikke hadde vært for frisører... Nå er ikke hun fra Egenes, tror jeg, men jeg vet ikke hva dialekt å snakke. Hvis det ikke hadde vært for frisører, så ville jo folk sett helt jævlig ut på håret. Det er godt mulig, Tine. Det er godt mulig. Men jeg har funnet ut at det går an å klippe seg uten å bruke en formue. Spesielt i Stavanger så har det vært en oppblomstring av sånne flerkulturelle frisørsalonger, kan vi vel kalle de. Og de tar 150 kroner for noen klubb. Og det er litt grann skeptisk til å begynne med. Som det egentlig ikke er noen grunn for. Folk i hele verden trenger jo frisører, og det er jo ikke sånn at alle andre i verden ser helt jævlig ut på håret. Bortsett fra Donald Trump da, han ser helt jævlig ut på håret. Så jeg har begynt å gå til min lokale flerkulturelle frisør. Og jeg har lagt merke til at disse frisørene, de prøver å fylle den norske normen for hvordan frisørsalongen skal se ut. De har plakater av pene mennesker med forferdelig kompliserte og helt ubrukelige frisyrer. Og de har Se og Hør som flyter rundt omkring i frisørsalongen. Og de har gamle damer med suppel i håret som sitter under varmelampa. Men det er noe som ikke helt går inn, altså som ikke helt stemmer i forhold til den norske normen. Plakatene som jeg har på veggene er som regel fra tidlig 90-tall. Og mellom plakatene så henger der familiebildet, altså familiebildene til salongens eier. Og musikken er bare en type som du bare håper at i hvert fall teksten er bra. Og så tar det ikke kort. Som bare er helt utroligt. Selv utliggeren i Stavanger har trådløse så kortterminalen over tiden. Og første gangen jeg kom til, til denne frisøren, så kom jeg nok litt grann uforberedt. Jeg møtte opp, og jeg ble møtt av en veldig hyggelig kar som sette meg ned i stolen og sa: ja, hvordan vil du ha? Vil du ha med eller uten maskin? Med eller uten maskin? Jeg har ikke tenkt å skrelle meg, så jeg sier uten maskin. Ja, hvordan vil du ha? Nei, jeg sa meg, jeg vil bare ha det litt kortere, ellers kan du gjøre akkurat som du vil. Det burde jeg ikke sagt. Jeg endte selvfølgelig opp med den sleibeste, sleikeste sleiken i verden. Som tilfeldigvis var akkurat den samme frisyren som frisøren hadde. Så jeg kunne liksom ikke reise meg opp i raseri og si at det ser helt jævligt ut. Men han passte frisyren. Jeg så ut som en blonde Hitler med dumbo-øyre. Og siden denne frisøren ikke tok kort, så måtte jeg selvfølgelig springe over halve Stavanger for å finne en minibank. Som en halvblubben Petter Pilgaard i full galopp. Men jeg tar det litt på min kappe. Det var litt min feil det der. Jeg burde sagt tydeligere ifra om hva jeg ville ha. Så jeg gjorde det en gang til. Jeg møtte opp på ny, forberedt denne gangen. Og jeg sier: jeg vil ha det kortere. Jeg vil ikke ha det helt kort. Jeg vil kunne rufse det. Så kortere, men ikke helt kort. Ja, vil du ha med eller uten maskin? Uten maskin. Og så har denne frisøren fått med seg at det er normalt å snakke med kundene sine. Til min store fortvilelse. Jeg vil helst sitte stille og nyte roen og bare holde kjeft. Men det ble ikke noe av. Så han begynte med å spørre: hvor du bor? Jeg bor rett bort i gata, og jeg har flyttet inn for og så videre og så videre. Og så krever normal samtale reglement at jeg skal spørre han om noe. Hvis ikke, så er jeg uhøflige. Så jeg spør: ja,
Dere er relativt nye her. Har dere mye kunder? Nei. Ok. Og det er helt greit for meg. Nå kan jeg sitte og nyte stillheten uten dårlig samvittighet, for ballen er i hans banehalvdel. Det er hans ansvar å føre samtalen videre. Men etter 5 minutter så prøver han seg igjen. Har du vært på ferie? Nei, jeg har ikke vært på ferie. Jeg var hjemme, og så videre, og så videre. Har du vært på ferie? Nei. Slutt å starte samtaler med folk. Du er dårlig på det. Tusen takk for meg. Jeg heter Olav Rasmussen.